Inntrykket folk pleier å få av meg, er vel egentlig at jeg kan se litt ut som en bitch, men jeg er egentlig veldig søt. For å sjarmere gutta, så går jeg nok kanskje litt mer fram med dans og skillsa. Gir et lite blunk, og smiler litt søtt. Jeg har nok litt lett for å bli betatt av gutter, ja. Jeg er veldig glad i gutter, men jeg prøver liksom å si til meg selv at jeg skal holde igjen mest mulig. Jeg er nok ikke den letteste personen å diskutere med. Jeg har rett, som regel, hver gang. Det er jo Abdo, da, som da er eksen. Jeg har ikke hatt noe sånn veldig nær relasjon til han, men ja. Det har vært nok pratet. Nå er det en helt ny sesong av Ex on the Beach som du kan strømme på Discovery+. Og du kan se meg og mine syke påfunn. Og følg på mye crazy stuff fra meg. Trykk her, inn og kikke. Jeg måtte bare.